Takk, president. Den todelte økonomien og behovet for omstilling er noe som Høyre har påpekt lenge, men som den rød-grønne regjeringa ikke tok inn over seg når de, etter eget utsagn, var på vakt. Vi må forberede offentlig sektor for morgendagens utfordringer. Vi må legge til rette for økt konkurransekraft i norsk næringsliv, og vi må sørge for at vi har flere bein å stå på. Fra dag 1 har regjeringa, i samarbeid med Kristelig Folkeparti og Venstre, levert budsjett for arbeid, aktivitet og omstilling. Det betyr en betydelig økt satsing på kunnskap, næringsrettet forskning og innovasjon, infrastruktur og skattelettelser som gjør norsk næringsliv mer konkurransedyktig. I debatten har vi hørt at Arbeiderpartiets leder, representanten Støre, snakker om at vi gjør for lite for sent. Det høres nesten ut som et sitat fra 2013, president, og en beskrivelse av arven etter den rød-grønne regjeringen. La oss ta samferdsel som et eksempel. En god og velfungerende infrastruktur er avgjørende for at næringslivet skal få fraktet varer inn og ut fra bedriften. Men det er også viktig for at vi skal ha gode hverdagsregioner der folk kan bevege seg til og fra jobb og fritidsaktiviteter. I møte med bedrifter rundt om i landet er infrastruktur ofte øverst på ønskelista. Situasjonen høsten 2013 var følgende. For det første, et formidabelt vedlikeholdsetterslep på vei og bane, som hadde økt hvert år under rød-grønt styre. På riksveien var etterslepet godt over 30 milliarder, og på jernbane ca. 17 milliarder, og da har jeg ikke tatt med, fylkesveien. For det andre, lang planleggingstid. Det tok i snitt 10 år å planlegge et veiprosjekt. Og for det tredje, det var 22 prosjekt som var forsinket eller ikke ble gjennomført i henhold til framdriftsplanen i Nasjonal transportplan. Etter regjeringsskiftet i 2013 er samferdsel løftet opp som et av de viktigste satsingsområdene. Vedlikeholdsmidler er økt, og for første gang på flere tiår reduseres det rød-grønne forfallet i 2015, både på vei og på jernbane. Sammenlignet med 2013 bruker vi nå 10 milliarder mer på vei og bane, og vi organiserer oss smartere. Vi legger til rette for økt trafikksikkerhet, redusert reisetid, lavere kostnader og bedre framkommelighet. Vi har etablert et veiselskap som har fått ansvar for utbygging av viktige hovedfartsårer. Vi tar i bruk OPS som et effektiv gjennomføringsmetode. Vi reformerer bompengesektoren for å redusere kostnader og gjøre det mer brukervennlig, i tillegg til at vi omorganiserer jernbanesektoren for å sørge for at de reisende får et best mulig tilbud. For lite for sent er ikke en god beskrivelse av dagens situasjon, president. Det passer bedre som en dom over den rød-grønne politikken. Og jeg synes det blir bekreftet i denne debatten, der vedlikehold av infrastruktur ikke blir nevnt av opposisjonen som et virkemiddel for å øke aktivitetsnivået og få folk tilbake i jobb.